norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner som klarer å vinne hjertet vårt, eller kanskje noe annet. Blir du med til fjøset, eller blir det litt rart? Vi norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner. En deilig kvinne, en deilig gutt med mye kutt. Gi sjansen i dag før den tar slutt. Han her heter Gunnar Glenn. Han jobber i Nordea Bank. Etter klokken 5 går han på fjellet med sin beste kamerat. Men av og til blir det litt skittende og tar hverandre litt på skrittet. Men aller helst ønsker han en dame som kan gjøre det samme jobben. Vi norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner som klarer å vinne hjertet vårt, eller kanskje noe annet. Blir du med til fjøset, eller blir det rått? Vi norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner. En deilig kvinne, en deilig gutt med mye kutt. Giv sjansen i dag før den tar slutt. Vi går på byen og vi leter etter gutter. Byen og vi leter etter gutter. Kvinner! Byen og vi leter etter gutter. Kvinner! Byen og vi Vi går på byen og vi leter etter kvinner! Damene var venn til, men de er ikke noe for han. Han søker med kraft i land. Han er en mann av tradisjoner og liker store ereksjoner. Men aller helst ønsker han en mann som har hatt 4-5 koner. Vi norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner som klarer å vinne hjertet vårt, eller kanskje noe annet. Blir du med til fjøset, eller blir det bort? Vi norske gutter, vi gjør alt for å finne en livlig partner. En deilig kvinne, en deilig gutt med mye kutt. Giv sjansen i dag før den tar slutt. Vi norske gutter, og vi leter etter gutter. Kvinner! Vi norske gutter,